Nå er vi i Holleskalet i Hemsedal. Vi skal brøyte opp til en hytte som jeg har latt være å brøyte nå i en måneds tid, ettersom at det ikke har vært folk på hytta. Men nå skal det jo komme folk, så da må vi jo prøve å åpne vegen igjen. Nå har jeg bare startet fresen og satt den på 1000 omdreininger, sånn at vi har litt god flyt i fresen når vi kjører da inn i den litt hardpakka tunge snøen som er nå. Nå kjører jeg fremst og åpner opp. Så har vi Rune i midten som fjerner den lille snøen jeg legger igjen. Og så har du Vemund bakerst da, som bredder. Kapasiteten er helt vill. I forhold til det jeg har kjørt med tidligere, så synes jeg den GTF-en tar både lett snø, tung snø, og om det er lite snø eller mye snø, han bryr seg egentlig fint lite. Det som er kjekt med muligheten til å snu førerplassen, det er jo at når jeg da kjører med fresen sånn som han er satt opp nå, så får jeg da svingen bakerst. Som gjør at jeg tar svingene mye finere enn hvis jeg skulle kjørt med den foran. Det jeg er mest fornøyd med er jo muligheten til at jeg både kan kjøre en sånn som jeg gjør nå, som en mer oppbrøtningsfres, eller jeg kan hive på sideveggene på den og snu den og kjøre med den som en vanlig totrins. Så på en måte mulighetene til å bruke den til flere ting er en veldig positiv side ved den fresen. Den er montert en girkasse på, sånn at jeg kan kjøre den på 1000 omdreininger, både foran på traktoren og bak på traktoren. Så er det satt på kantkniver, eller skjærekniver, som gjør at jeg skjærer mye høyere brøytekanter. Når vi tar av sideveggen nå, så åpner vi for skruene, sånn at det er det som tar snøen først. Og da er det veldig lite motstand i fresen, ettersom at han kverner opp etter hvert som du kjører inn.